Ok. Jeg må puste. Ok, greit. Lag den høyeste stabelen. Stabelen kan ikke støttes, henges eller holdes når den måles. Stabelen måles fra sitt smaleste punkt og opp. Høyeste stabel vinner. Olli måler om 12 minutter. Tiden starter nå. Måles fra sitt smaleste punkt og opp. Ja. Hvorfor det? Godt spørsmål. Smalt. Ja. Brett. Vi må starte smalt. Mm. Jeg skal finne det høyeste treet og si her er min stabel. Går ikke det an? Det går jo an, men stabel er jo på mange måter et kallet tårn, da. Faen, det er på bosnisk. Det heter stabla. Faen, det har ingenting med stabel å gjøre. Det var stabel er på bosnisk? Nei. En stamme. Det var fint. Det hjalp. Det hjalp meg veldig. Nå skal jeg begynne. Ja. Ha det. Trenger ikke være så jævlig smart så lenge det andre er større. Her tenker vi. Ja. Det er en start. Hva er planen nå? Planen er jo liksom... Det er to stykker opp på hverandre. Boom. Ja, men da går det for rett. Ok, da er tiden ute om 3, 2, 1, og der. Jeg er litt redd. Redd? Der er tiden ute. Leos tårn ble altså målt fra det smaleste punktet, nederst på lampa der, sånn, 3 meter og 41 centimeter. Vidars tårn ble målt fra helt nederst, 3 meter og 89 centimeter. Må få finne rør, jeg! Ja. Du må egentlig stå med begge føttene på boken, ja. Sånn at det er det smaleste punktet. Og så kommer jeg til å klatre opp. Her! Holde fast. Bra! Ok, der fant jeg et rør. Ja, nå. Sånn. Den sitter bra. Oliver, du sier fra når du har gått akkurat 12. For da slipper jeg. Da holder jeg meg ikke fast i noe, i hvert fall. Det er greit. 2. Ja. 1. Der. Den er grei, den. Herlig. Det smaleste punktet er på den lille boka der. Ja. Fordi det er ingenting på meg som er så smalt. Som den boka. Som den boka. Så da, og jeg stod jo sånn, så da... Da er jo oppgaven løst. Ja. Det som skjer nå, vet du, Ollie. Jeg måler fra... Det tynneste punktet. Det er det du gjør. Ja. Så det jeg endte på var et nok så bra stabel. Det ble som det ble, Ollie. Ha det. Jeg føler jeg vet akkurat hvordan den følelsen som du har nå er. Ja, den var vond, altså. Du har i månedsvis visst at du har laget et ordentlig høyt tårn. Ja. Og så ser du det på skjermen. Hva tenker du nå? Ja, det, jeg var så nøye på det også. Altså, jeg gikk bort så mange ganger, og så ser jeg at... ja, for jeg tenkte ikke... Altså, en glipp, altså. Ja. Men det holder det. I denne konkurransen. I denne konkurransen så er det en glipp som skal til. Ja. For jeg vil dere jo alle så vel. Og spesielt Karin her, superhøyt tårn. Og her føler jeg, nå kommer det til å bli diskusjon, men i mitt hod er det soleklart. Fordi vi er jo født inn i et såkalt tredimensionalt univers. Og må jo forholde oss til alle tre dimensjoner, tenker jeg. Sant? Akkurat når du står der, så er det sinnssykt smalt. Det er det jeg vil frem til. Så hva betyr det? Hva er det du egentlig prøver å si? Det betyr at vi måler fra det smaleste punktet, ja, det som ditt tilfelle var, på toppen av stabelen. Og dette er veldig bra for meg, da. Det er jo bare noen nyheter. Ja, ja, ja. Ai, ai, ai. Ja.
Jeg kan jo gi de høyden også. Lars, det ble 92 centimeter. Boom! Ja, for det er jo helt fra bunnen av stolen her opp. For det er der det er smalest. Hvor høyt er det? Karin, skal vi se. Ja, det er... Det står litt mellom 1-2 millimeter. Det kommer litt an på hva vi skal kalle. Jeg har ikke helt, men det er ikke sikkert det blir avgjørende. Det er ikke god oppløsning på kamera til at vi ser akkurat høyden. Jeg skjønner. Ja. Sorry, men god innsats. Vi har en igjen. Hani. Ja, vi ser på Hani. Ja. Er det den lengste som er her? Og da teller jeg ankelen min som det smaleste punktet. For da blir jeg ganske høy, altså. OK? Tre, to, en, og der. Ja. Takk. Føler meg over gjennomsnittlig selvsikker. Det var hyggelig. Jeg synes det er deilig med deg, Hani, for du er jo såpass smart at her kan vi lett si at her var du dum. Ja. Men, hvordan ender det? Nei, altså, det kommer litt an på, men kan det bli poeng på Hani da? Nei, det blir nok en disk, ja. Det blir disk, ja. Hæ? Greit. Ja, for du har på en måte brutt to av tre regler. Å, ja, greit. Du har holdt, holdt i det som skulle måles. Jeg har ikke vært så gæren i dag. Ja. Det var 0 til Hani, det blir 2 til Karin, 3 til Lars, 4 til Leo og 5 poeng til Vidar. Vi gratulerer med 5 poeng. Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery+. Og tiden, den starter... nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.